Kjære trondhjemmer. Arbeiderpartiet har ledet den rød-grønne alliansen som har styrt byen i 4 år. Vi har brukt 1 million kroner hver eneste dag på skolebygg. Vi har fjernet den kommunale hall- og baneleia til idrettslagene. Og vi har gjort trygghetsalarmen for våre eldre gratis. Vi har sørget for 900 plasser i musikk- og kulturskolen. Og vi har halvert bostedsløsheten. Det er noe av det vi er stolt over å ha fått til. Høyre spådde foran valget i 2003 at det kom til å bli et økonomisk kaos i Trondheim hvis vi tok over. Vi har snudd underskudd til balanse, samtidig som vi har klart å gjøre viktige oppgaver som vi lovte foran valget i 2003. Vi er stolt over det vi har klart å gjennomføre, og Arbeiderpartiet er klart å ta fatt på 4 nye år med store oppgaver for byen vår. Våren 2003 sto 1300 unger i kø for å få plass i barnehage i Trondheim. Arbeiderpartiet gikk til valg på full barnehagedekning, og i dag er Trondheim den eneste storbyen som har klart jobben. Vi skal fortsette den store satsingen vår på skolebygg. Vi skal sørge for flere lærere og bedre undervisning i matematikk, norsk og engelsk. For de minste ungene så skal vi tilby en helhetlig skoledag med bedre undervisning, med leksehjelp og med mer aktivitet. Vi vil satse på ungene, fordi ungene er fremtiden vår. Trondheim er en levende by med mye aktivitet, kultur og idrett. Året rundt er det festivaler, og det koker og syder i byen vår. Vi har hatt en historisk satsing på idrett og kultur de siste 4 årene. Det skal vi fortsette med. Grunnlaget for kulturlivet vårt legges mye i den kommunale musikk- og kulturskolen. Og for å tilrettelegge for idrettsinteresserte barn og unge, så vil vi bygge 6 nye idrettshaller. I og rundt byen vår har vi fantastiske grøntområder og rekreasjonsområder. Dem skal vi verne om. Trondheim skal være en grønn og miljøvennlig by. Derfor skal vi ha høye mål for bymiljøet vårt. Alle må vi ta medansvar for å redusere klimautslippene. Trondheim kommune skal gå foran. Derfor skal vi fjerne oljefyringer fra kommunale bygg. Vi skal intensivere energisparinger, og vi skal ta i bruk mer miljøvennlig fjernvarme. Vi har pusset opp og bygd nye sykehjem de siste 4 årene, som gjør at alle byens sykehjem er i god stand. Vi har opprettet over 200 nye stillinger i eldreomsorgen, men fortsatt er det store utfordringer. Derfor så gleder jeg meg over at nye Øya sykehjem står ferdig neste vår med 100 rom. Aktivitet og livsglede for eldre er viktig. Derfor så skal vi sørge for flere kultur- og aktivitetstiltak for eldre, og vi skal sørge for at alle sykehjem får sin egen aktivitør. De siste 4 årene har vi sørget for full barnehagedekning. De neste 4 årene skal vi sørge for full sykehjemsdekning. Det gjør vi fordi at vi setter unge og eldre foran skattelette. Arbeiderpartiet ønsker en varm by der alle skal med. Jeg håper du synes at vi i de siste 4 årene har gjort en god jobb, og at du den 10. september gir oss muligheten til å fortsette den viktige jobben vi har begynt på for byen vår. Godt valg!